Et fotoalbum dukket opp på Norsk Grafisk Museum i Stavanger med teksten «Etserie svunne dager» på titelbladet. På det første, nesten utvisket bildet står det «I gamle dager». Neste bilde har fått kommentaren «Etserie modernisert». Men hva et etseri, og hvor kommer albumet fra? Albumet viste seg å komme fra Dreyers boktrykkeri og reproduksjonsanstalt i Stavanger. Dreyer startet med boktrykkeri, men utvidet i 1897 med en reproduksjonsanstalt for fotografi og illustrasjoner som skulle trykkes. For å trykke et fotografi med nyanser av sort-hvitt, måtte man nemlig lage en såkalt klisjé for å trykke i datidens høytrykkpresse. Og her kommer navnet etseriet inn. For å lage en klisjé måtte fotografiet etses inn i en metallplate. Klisjeer kan lages på flere måter, men fra 1880-tallet ble det vanligst å lage såkalt autotypier for sort-hvitt-tone. I grove trekk ble de laget slik. De fikk inn en original som ble klargjort av kjemigrafiske tegnere og retusjører. Så ble originalen avfotografert i et reproduksjonskamera med rasterfilter. Her ser vi to slike kamera på Dreyers reproduksjonsanstalt. Fra avfotograferingen fikk man et negativ som ble fremkalt i mørkerom. Fordi det var fotografert gjennom rasterfilter, bestod negativet av prikker av forskjellig størrelse og tetthet. Ikke helt ulikt piksler i et digitalt foto. Noen ganger måtte negativet retusjeres før det ble kopiert over på en metallplate, som regel av sink. De trykkende partiene på sinkplata ble dekt av et emaljebelegg. Så ble den lagt i etsekar med fortynnet salpetersyre. Da ble de flaten som ikke var beskyttet etsa vekk av syra, og det som skulle bli trykkflate sto igjen på plata. Før klisjeen kunne brukes, måtte det tas prøvetrykk av den for å se at kvaliteten var godkjent. Da ble trykkfarget valset på for hånd, så ble det tatt avtrykk av klisjeen i en prøvetrykkpresse, som regel en håndtrykkpresse som trykte ett og ett ark om gangen. Hvis prøvetrykket hadde unøyaktigheter, kunne etseren retusjere direkte på klisjeen med spesialverktøy, for eksempel en stikkel. Så måtte klisjeen monteres slik at trykkflata kom i samme høyde som bokstavtypen den skulle trykkes sammen med. Oftest ble klisjeen montert på en treklosse. Først boret de hold i klisjeen, og så spikret de den fast på klossen. Etter denne lange og kompliserte prosessen, var klisjeen endelig klar for å sendes til trykkeriet. Og tenke seg til at i dag så åpner vi bare en digital bildefil på PC-en og klikker på print.